Ja, hallois! I denne eska her så ligger noe som jeg har ventet på et par dager her, nemlig en Nokia N97, og jeg skal pakke den opp mens dere ser på her. Så kan jeg drikke kaffe i mellom mange. Nå skal vi se, da begynner vi å klipp, klipp, den kommer fra MPX, og da sender jeg postkrav. Prisen ble da, ja, alt inklusive, 5636. Så sånn er det da. Og det er uten abonnement, altså. Uten for alle kort. Ja, vi kan jo egentlig bare gjøre sånn her. Postoppkrav, står det der. Trekant i emblem der. Du vet, posten skal jo ha sett. Så, og sånn er det da. Ja, det står litt ustødig i kamera, det er resten litt av og til, men... Oi, så... Ja, ok! Dette er bobleplatt her. Hihihihi, mojo med det. Så her ligger det en... Det som jeg kan kalle for et kjøpsbevis. Ja, ifra MPX. Sånn er det da. Og så skal jeg ta den ut av esko. Så nå skal jeg stoppe rekorden. Det er fort gjort. Se. Nokia Answers er sånn imprintet i boksen da. Hør dere som står her. Nokia N97. 32 GB. Er det noe mer? Ja, her har det litt i meg nummeret. Det får ikke dere se. Så det er noe sånn. Sånn er det bare. Skal vi prøve å pakke opp denne peningen her? Når jeg bryter seilet der, så er den åpnet. Er det sånn å forstå? Vi får se. 1, 2, 3. Vi erklærer deg for åpnet. Jeg trivs best i åpnet barskap. Næra polet vil jeg bo. Hør så. Skal man drage her? Ikke da, nei. Men hei. Er det sånn her åpen fordømmelse her? Ja, det er her han skal bli draget og skite som ases på her. Nei. Ok. Da må du ha forbannet det greia. Her kommer han. Fordi jeg fatter ikke hvem aser meg. Må vi se. Og så. Og. Ja, vi kan snu. Så der. Der ligger da handset. Jeg kan ta og vise dere. Handsetet, N97, 32 GB intern. Og så der har du en stylus, etter som jeg har sett. Og der er batteri på 1500 mAh. Heter det i Norge, ikke mAh, som de sier i USA og England og faen av soldemor. Men det er greit, vi kan ta ut den her først. Så legger vi den til siden, se hvor fin den er. Og så er jeg kvit, for den synes jeg var... Jeg synes den var så mye kulere og finere at fy og flam flytter flam. Så kan vi jo se i mellomtiden hva det er flaks andre gærenskap de har lagt i sånn her. Strøm, batterilader med en mikro eller mini USB. Det nye systemet, og nå skal alle laderene bli likt for alle telefoner, så jeg regner med at det der er standarden. Nokia, de bruker da på høyden, og det er sånn. Datakabel, alltid kjekt å ha. Og her har du en, hvis du har gamle ladere til Nokia, så kan du bruke den der. Og pakke inn, kjekt å ha. Der har vi en, ja, vi kan jo få se på et annet ut. Jeg kommer jo til å bruke den, det er jo en... Ja, fjernkontroll med call end og call receive knapp. Og fast forward og backwards og stop, play, pause. Volume på den siden. Og så er det da lock. Da er den lost, og da er den ikke lost. Kjekk da.
Og så var det noen einer her. Ja. De her her hørelurene, de orker ikke å pakke ut engang. Nei, slutt med det her. Det her. Nei, vi ser hvordan det er. Det er bare sarv. De skal egentlig bare ligge nedi der. Jeg skal ha ordentlig headsetet. Pussefilla, hvis du blir forkjølet for flueinfluensa og helikoptervirus og alt det der, så får jeg flyg rundt omkring her nå. Kan jeg være kjekt å snitte seg. Neida, det er for å snitte telefonen. Oh, it's sweet. Den skal jeg ha fram. Den må jeg ha. Spørs om den, ja, den skal, burde gå på Windows Vista 64. Ja. Og så var det da en manual som er trøkt i sort-hvit og masse andre fine farger, sikkert. Ja, fargetrykt. Kan være kjekt, det er som sengelektyr, om man ikke orker å knope med telefon. Men ok, da har dere sett opppakningen av boksen i så fall. Vi kan jo legge på plass. Nei, det kan, jo, den der skal vi legge på plass. Den her der har vi ikke brukt før. Plasten her har vi ikke brukt før. Datakabel skal vi ha, den og den. Nei, men da er det great. Nå kan vi, jeg kan egentlig bare legge den her på plass. Så skal vi faktisk bare ta pakke ut det her. Det kan vi gjøre samtidig. Stylusene blir ikke til å bruke. I så fall ikke å henge den i telefonen. Kan du se litt på det? Ja, ganske tungt å være så liten. Kan du da henge den etter telefonen. Men det tror ikke jeg vil. Da får vi noe slå. Batteriet må jeg ha ut. Det er også, som jeg sa, 1500 mAh. Ganske hårdt størrelse på. Jeg vet ikke om du kan lese det. Det står i så fall BP, 4L, 1500 mAh, 3,7 volt, 5,6 WH. Den må jeg ut hvis jeg skal i det hele tatt få telefonen opp på russel. Og så, kremen og kremen. Åh, blås på meg. Ja. Og gåte, sier jeg. Men jeg kan gå gjennom. Har du vært på greiene på den her? Ja, vi kan begynne med menybutton. Menyknopp. Og så er det to sånne touch-knapper for motta og akseptere samtaler og legge på. Og så videre og så videre. Her har du kamera og sensorer. Og du bedytter, der står det Nokia. Det er fint. Skal vi se på øverskjøret her, har du volume opp og ned, og så funker den som zoom til kamera. Egen kamerabutton, det er veldig bra. På denne siden så har du for å låse tastaturet og micro-USB, pluss høytaler på hver side der, så er det der. Og der for stereo lyd, det er det jo selvsagt på en sånn her telefon. Bakom her finner du et Carl Zeiss-objektiv. 5 megapiksel og 2 LED-blitz. Så er den en jævla fin farge, en sånn her en perloid plastikk-dubbitt, men den var fin. Nå skal jeg ta en liten pause her, og så skal jeg starte i gang her.